det en ting jeg har lyst til å si litt om som har veldig mye å si for impulsresponsen fra en høyttaler, men som ikke skal vi se, jeg kan komme til tavla her nå. Dette er i utgangspunktet en perfekt overføringsfunksjon. Det som skjer her er at hvis vi har en inn, så skal det tilsvare en ut. Det her er en ting som fungerer for eksempel når man studerer det vi kaller for blackbox-løsninger, altså hvor det som skjer kan defineres innenfor en boks som har en input og en output. I praksis så vil for eksempel en høyttalderdriver komprimere fra et visst punkt. Så får vi den effekten her. Nei, unnskyld. Så i utgangspunktet så er den ganske lineær et stykke oppover, og så vil driveren ikke være i stand til å reprodusere et like stort signal som det som kommer inn i driveren. Det som er litt viktig er at det her er veldig forskjellig fra impulsrespons. Altså hvis man måler fra et bestemt punkt i rommet, så kan man i utgangspunktet lage en kompleks overføringsfunksjon. Men dette er veldig forskjellig fra impulsrespons i det at dette her beskriver veldig enkle systemer i forhold. Men når vi snakker om impulsresponsen til en høyttaler isolert sett, så er det her ganske sentralt. Vi kommer tilbake til det her litt mot slutten i forhold til dynamiske kompressorer og expandere og sånne ting. Men det er altså det vi kaller for overføringsfunksjon, som da ikke er det samme som impulsrespons. Det kan du. Jeg gjør det i hvert fall. Det har jeg tenkt da selvfølgelig å være et lytterom med en lytter. Her ønsker jeg å illustrere hvorfor det her ikke er det vi kaller en blackbox-modell. Når vi skal kartlegge hvordan lytteren opplever det som kommer fra høyttalerne, så for det første så er vi jo kjent med det fenomenet at lytteren har to ører. Og når vi setter en mikrofon her for eksempel, ja, de fleste har det da. Når vi setter en mikrofon i et punkt, så oppfatter vi kun det punktet. Så i forhold til bare å definere rommet som et 2D-område, så bare ørene alene vil være en faktor som gjør at vi ikke kan bruke en sånn betraktning. Og så kan vi tenke oss at avhengig av frekvens da, så lytter vi med ulike deler av kroppen. Vi lytter alltid med ørene, men hvis vi tenker oss det er kanskje vanskelig å se det borterst der. Hvis vi tenker oss at det området her og opp til cirka her en plass, det er det vi kaller taktilt. Og så har vi
tilsvarende område hvor vi kjenner vibrasjon på kroppen. Det som taktilt, det jo liksom når vi kjenner vibrasjonene gjennom en bordplate vi lener oss på, stolen vi sitter på, gulvet vi har føttene på, og så videre. Og så har vi et område hvor vi har vibrasjon, kavitet, som strekker seg litt høyere. Mange snakker om brystkassebass, og vi har et stort luftrom inni overkroppen som komprimeres av lydbølger, så det gjør at vi mer sensitive for vibrasjoner et stykke lenger oppover i det området. På den delen av kroppen hvor vi ikke har luftrom, så det i utgangspunktet huden som gjør at vi kjenner vibrasjonene. Og så har vi det resterende da, som ørene. Ørene jo liksom kjent med plasseringen og høyden og alt sånt nå. Både det taktile og det som har med vibrasjoner å gjøre, det befinner seg jo helt fra toppen av hodet og ned til gulvet. Med mindre man sitter med beina høyt av en eller annen grunn. Det samme med vibrasjoner. Så det betyr at i det frekvensområdet her, så hvis vi snur den lytteren her, så har jo den et lytteområde hele veien her. Så hvis vi setter mikrofonen her oppe, så går vi glipp av alt det som skjer nedover her. Så det betyr at vi nødt til å gjøre mange målepunkter for å kunne kartlegge hva som treffer kroppen. Og hvis vi skal prøve å lage en blackbox-modell for det her, så får vi veldig mange utganger, og da må vi ha en eller annen idé om hvordan vi skal behandle alle de utgangene. Så derfor så fungerer ikke den modellen på den måten som man gjør med tradisjonelle overføringsfunksjoner. Bare ved 100 hertz for eksempel. Ja. Hvor stor del av det du oppfatter via øra, og hvor stor del det andre til sammen? Det blir jo litt vanskelig å svare eksakt på det, for at man kan snakke om at noe låter 40% bedre. Dette her handler jo om opplevelse. Og man kan selvfølgelig regne på det, og da vet vi jo at det en ekstremt liten prosentandel av vibrasjonene som faktisk treffer trommehinnene i øra, mens en veldig stor andel av den energien som treffer kroppen, treffer jo da øvrige deler av kroppen. Så hvordan vi oppfatter det, vil jo være et spørsmål om det mulig det kan være noe individuelt der, men det jo ingen tvil om at vi oppfatter ørene sterkere enn den prosentvise andelen energi som ørene mottar. Så, men hvis jeg skal relatere det til noen praktiske opplevelser, da, så har jeg for eksempel vært i en persons hjemmekino hvor jeg reagerte på at det var veldig mye bass. Og så løftet jeg føttene fra gulvet, og da opplevde jeg at her var det faktisk ingen bass. Og så det jo de der rumperister-effektene da, hvor man setter seg i en stol og opplever et skikkelig full range lydbilde. Med en gang jeg reiser seg fra den stolen, så låter det jo som en liten reiseradio. For det rett og slett ingen lave frekvenser her, alt ligger i vibrasjoner. Så man kan godt erstatte brorparten av de lave frekvensene med vibrasjoner og bli ganske overbevist av det.